De har vunnet sine to første, og i dag så er jeg skikkelig bor og utdannet. I dag fremstår vi som et topplag, synes jeg, i alt vi foretar oss. Vi er smart, vi slipper ikke inn i kampen på noe som helst tidspunkt etter at vi tar ledelsen. Og det mangler vi i fjor. Det ser ut som vi har fått det til i år. Imponerende gjennomført i 2x540 var konklusjonen til meg og Ola. Ja, med Alvdal på andre banehalvdelen, som kjemper og kriger mye, så blir ikke det velstillende kampen. Men det er vi skulle ikke Alvdal og underhold, vi skulle hjemme 3 poeng, og det har vi med oss. Ja, det er beholdninga. Ja, det er råglad. 3 kjempefine mål, synes vi. Ja, kvalitet. Ja, artig både for Mats og Håvard at de tegner seg på lista. Ja. Ja. Nei, det er en god start her. Vi må definere det som det. Nå går vi inn i langhelg her. Ja, vi har gått med helg nå. Det blir godt med helg. Vi får buffet på Kroa Valdal først, og så hjembuster. Det er bra. Gratulerer.